Hei, jeg heter Ruben Lund Alfheim. Hei, mitt navn er Simon Vines. Hei, jeg heter Sandra Kristin. Hei, jeg heter Liv, og jeg studerer PR, kommunikasjon og media. Hvor har jeg et friår der jeg går på folkeskole? Jeg er en journalistikkstudent ved Høgskolen i Volda. Jeg er kommunepolitiker i Os og student. Hvis det er én ting som jeg virkelig har fått bruk for fra media og kommunikasjon på Nordre Grieg, så er det foto. Medie og kommunikasjon, så lærte jeg om retorikk, og det har vært veldig nyttig i diskusjoner og debatter. Jeg var medieelev på Nordre Grieg for noen år siden, og jeg husker noe av det siste medielæreren vår sa til oss før vi sluttet. Det var vær kritiske. Det har hjulpet meg mye i ettertid. Jeg tror det kan hjelpe dere også. Så det er et godt tips. Vær kritiske. Man lærte blant annet å fotografere. Sånn som dette her. Har noen sett noe og tenker, oi, jeg vil ta et bra bilde ut av det. Da er medie og kommunikasjon den rette linjen for deg.